På lørdag 21. januar det NM i Tag Team Wrestling, der det to semifinaler og en Triple Threat finale, der kun ett lag vil stå igjen som mestre. Vi har krigsherrene som beskytter titlene, vi har Recognito som sultne, vi har det første kvinnelaget noensinne i Kira og Six, vi har Hirden, og vi har Garm Støylen, og jeg skal være dommer. Det kommer aldri til å gå bra. Å nei.